For hvem ble Herrens arm åpenbart? Det er et spørsmål som profeten Jesaja stiller et sted. Og gir også svar på det. Det blir overskriften over denne andakten jeg tenkte å ha nå. Det blir kanskje den siste denne påska, 2021. Mulig det blir en andakt i morgen også. Får se hva som kommer på. I alle fall så skal jeg prøve å dele et ord med dere her nå, fra Matteus 11, og fra vers 20 til 26. Det er en historie dere nok kjenner, dere som både hører og leser Guds ord. Først skal vi be for stunden. Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt. Takk for det budskapet du har gitt oss. Og vi ber om at det må nå inn til vårt hjerte og til vår samvittighet. Det som er gitt for å løse opp, for å løse oss ut. Det kan bare skje ved at vi får se inn i ditt ord, inn i det som stammer fra ditt hjerte, Herre. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. La det skje ved din hellige ånd. Amen. Da står det der altså fra Matteus 11, vers 20. Så begynte han, altså Jesus, å refse de byene hvor de fleste av hans kraftige gjerninger var gjort, fordi de ikke hadde omvendt seg. Ved deg, Korasin, ved deg, Bethsaida, dersom de mektige gjerninger som er gjort i dere var blitt gjort i Tyrus og Sidon, da hadde de for lenge siden omvendt seg og kledd seg i sekk og aske. Det sier jeg dere, Tyrus og Sidon skal få det tåleligere enn dere på dommens dag. Og du, Kapernaum, som er blitt opphøyet like til himmelen, like til dødsriket skal du bli nedstøtt. For dersom de kraftige gjerninger som er gjort i deg var gjort i Sodoma, da var den blitt stående til denne dag. Det sier jeg dere, Sodomas land skal få det tåleligere enn du på dommens dag. Det er altså en gradering her da. På den tid tok Jesus til ord og sa, jeg priser deg, far, himmelens og jordens herre, fordi du har skjult dette for de vise og forstandige, men åpenbart det for de umyndige. Ja, far, for slik skjedde det som var deg til behag. Amen. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Han refsa disse byene. Det er Guds vrede vi da står overfor, en forsmak på dommens dag, altså. Da dommen felles, og nå felte altså Jesus dommen over disse byene, hvor han hadde vært og talt og forkynt sitt ord, og understreket hvem han var. Og da er det jo viktig å skjønne rett det som blir åpenbart her, ikke sant? Hva var det som forårsaket denne refs, denne dom over disse byene? Skulle vi umiddelbart svare slik det naturlige mennesket alltid tenker seg det, så ville vi si, for all den synd som i årenes løp var begått i disse byene, og fremdeles ble begått. Det er naturlig for oss å tenke slik. Har noe ondt rammet oss, så er det så snart å tenke at det skyldes den eller den synd du har begått. Nå nylig eller i livet ditt, ikke sant? Eller ditt slurvete liv og lignende. Men Guds tanker og veier er så himmelvidt forskjellige fra våre tanker og veier. Jesus kom jo ikke for å dømme verden, vet du. Det har du Guds klare ord på. Faderen sendte ham hit med det mål for øye. Han sendte ham ikke hit med det mål for øye, men tvert imot for å frelse den, ifølge blant annet Johannes 3,17. Der kan du lese det. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden. Vi hadde jo allerede det som dømte oss, altså loven. Men for å frelse verden ble han sendt. Hva var det da som forårsaket denne dom over disse byene?
da han jo ikke var sen tid for åledom? Jo, det som fridde dem fra dommen var blitt avvist. Det som var gitt dem til frelse var blitt forkastet. Hva kunne da berge dem? Ingenting, hverken i himmel eller på jord, kan berge deg da, vet du. Og hva er det som er gitt deg til frelse og utfrielse av den dom disse syndere har forårsaket? Jo, det er Jesus selv. Det er han. Det er som han sier her, de omvendte seg ikke. Altså med andre ord, de tok ikke imot ham som den han var. Og det til tross for at Jesus hadde gjort Guds gjerninger og vitnet for dem. Det vil si, talt ordet til dem. Mer enn noe annet sted. Vi kan si det kort, de trodde ham ikke altså. Til tross for det de hørte og så. Ser du, det er ikke dine synder som blir deg til dom om de så er svarte som selve natta. Men at du ikke tror Jesus. At du ikke kommer til ham og finner omvendelse og tro. Få se hva som er gjort for deg ved ham. Det er det som blir deg til dom. Han som Faderen har sendt nettopp til å bære din synd og din skyld bort fra sitt åsyn. Men uten ham, uten Jesus, da blir du jo da stående foran nettopp med din synd og skyld. Når han som har tatt den på seg blitt avvist. Da må du bære den selv. Og hvordan skal det gå for et naturlig menneske å stå for den hellige uten noen mellommann? Da kan du jo prøve å synge at du er verdifull. Nei, du er ikke verdifull, kjære venn, i den forstand. Som opphøyer mennesket selv, altså. Du er fortapt, men dog elsket av Gud. Det er saken. Ikke på grunn av noe hos deg. Nei, langt derifra, da var det ikke lenger nåde. Da hadde det jo sin grunn i deg. Men nå er det av nåde. Da har det alene sin grunn i Guds hjerte, og det blir forunderlig for oss. At han, den hellige, vil ha med oss å gjøre. Da begynner det å bli forunderlig stort for synderen. Når han ser at Gud sendte ikke sin frelsende sønn hit ned fordi du var verdifull, men fordi du var fortapt, da blir det nåde blott, vet du. Da blir det nåde blott. Det var jo dette som var stengselet for disse jødene hele veien. De tenkte de var verdifulle, ved hva de var i seg selv. De var jo jøder. Der hadde de sin verdifullhet, altså. De var jo Abrahams barn. De var de utvalgte. Det måtte da være noe mer med dem enn med andre folk. Dette var de møtte sannheten med. Og Jesus må igjen og igjen forsøke å kle dette av dem. Det var en stor oppgave med disse menneskene. Abraham trodde på meg, sier han. Og de troende av jøder og hedninger, de er Abrahams barn. Ikke den som er født etter kjødet, men den som har Abrahams tro, merkte det. Enten han er jøde eller hedning. Hvem han så er. Har han Abrahams tro, er han Abrahams barn. Og et Guds barn. Du skjønner, de ville ikke være syndere. Derfor forsto de heller aldri dette med Guds lam, blodet, den kostbare pris som bare Gud selv var i stand til å legge på alteret. Ingen av dem kunne legge noe offer på det alteret som kunne fri sjela deres fra dommen. Og det kan ikke du og jeg heller, vi har ikke noe å gi. Vi har bare synd. Bare Gud hadde det som kunne legges som et offer på dette alteret til frelse for oss, kjære venn. Hør det. Peter han falt en gang i hykleri av frykt for de jødekristne. Da tok Paulus han fatt, og hør hva han sier da.
når du som jøde lever etter hedensk skikk og ikke som jøde? Peter var altså ved evangeliet Jesu gjerning fri fra alle disse jødiske skikkene, og praktiserte det også. Han levde ikke lenger etter disse jødiske skikkene altså. Hvordan kan du da tvinge hedningene til å leve som jøder? Spør Paulus. Ser du hvordan Paulus tar det på kornet altså? Vi er av fødsel jøder og ikke syndere av hedensk ett, men da vi innså at et menneske rett og slett, altså enten man er jøde eller hedning, ikke blir rettferdiggjort av lovgjerninger, men ved tro på Kristus Jesus, da trodde også vi, det vil si også vi jøder, på Kristus Jesus for å bli rettferdiggjort ved tro på Kristus og ikke av lovgjerninger, for ikke noe menneske, ikke noe, altså hverken jøde eller hedning, blir rettferdiggjort av lovgjerninger. Galaterne 2, 4-16. Det som er særdeles viktig å se her, det er at han gjør et poeng av at det ikke hjelper å være født som jøde. Eneste fordelen de da hadde oss i forhold til evangeliet var at de fikk høre det først. Eneste fordel. Vi er ikke syndere av hedensk ett, vitner han. Likevel kan vi bare bli frelst ved tro på det Guds lam som bar våre synder bort fra Guds åsyn. Det vil si at her blir vi funnet å være syndere, vi, like som hedningene. Det skal tale også til oss, som Paulus åpenbart ville klargjøre det for de hedningekristne den gang, så også for oss. Du behøver ikke bli noe annet enn hva du er. Som han også gjør så klart i Galaterne 6, vers 15, for det som betyr noe er hverken å være omskåret eller uomskåret, men å være en ny skapning. En ny skapning, hvordan går det til? Ved noen ytre handling? Nei. Han sier jo i sin lovprisning av Faderen her, «Jeg priser deg, far, himmelens og jordens Herre, fordi du har skjult dette for de vise og forstandige, men åpenbart det for de umyndige.» Ved åpenbaring skjer det. Men det er jo noe Gud gjør, ikke sant? Det er han som åpenbarer. Det er som, det er ikke du som gjør noe her altså. Det er som Paulus vitner om målet med den tjeneste han hadde fått av Gud i Kolosserne 1 og vers 28. Og ham, Jesus, forkynner vi, i det vi formaner hvert menneske og lærer hvert menneske med all visdom. Og så kommer det årsaken til denne tjenesten. Hvor skal det føre hen? Jo, for å fremstille hvert menneske fullkomment i Kristus. I Kristus. Ikke meg. Jeg blir aldri fullkommen i meg. Men i Kristus. Derfor skriver han også i 2. Korinter 5, vers 17, derfor om noen er i Kristus, da er han en ny skapning. Det gamle forbi, se, alt er blitt nytt. I Kristus. Er det blitt deg åpenbart? Er det blitt deg åpenbart? Det er de som anvender dette ordet på seg selv, altså at de er blitt nye skapninger i seg selv, men det som kalles helliggjørelse, eller livets rettferdighet, eller den kristne vekst, det er jo høyst uferdig og skrøpelig, ikke sant? Du kan ikke stå for Gud ved det. Du må legge merke til hva du leser her, det gamle er forbi. Altså, det er ikke mer. Og videre, at alt er blitt nytt. Hvem kan si på seg selv og vitne det, at alt er blitt nytt? Du må vel få festet blikket på noe annet, ikke sant? Som overbeviser deg om det, at alt er blitt nytt. Jesus gikk foran meg til himmelen. Det er den trøst jeg har i min elendighet. Og vet du,
det en trøst av Gud. Det han som har, for å bruke et mer folkelig språk om det, det han som har fortalt meg det. Altså han som har vitnet inn i mitt hjerte om det. Jesus har gått foran meg inn i himmelen, med et fullkomment offer, og lagt det på alteret der i helligdommen. Så vi kan lese av salmisten i salme 119, vers 50. Det min trøst i min elendighet, at ditt ord har holdt meg i livet. Ser du, ditt ord, altså Guds ord til meg, har vært min trøst i min elendighet, har holdt meg i livet. Er denne tilflukt til Jesus han vil ha? Men hvem andre enn de umyndige, det vil si de som har mistet alt, mistet troen på alt annet, kan han få åpenbare det for? Kan han få åpenbare det for noen andre? Han kan ikke få åpenbart det for noen andre enn dem. De står seg selv i veien, forstår du? Så begynte han å refse de byene hvor de fleste av hans kraftige gjerninger var gjort fordi de ikke hadde omvendt seg. Ved deg, Korasin, ved deg, Betsaida, dersom de mektige gjerninger som er gjort i dere var blitt gjort i Tyrus og Sidon, da hadde de for lenge siden omvendt seg og kledd seg i sekk og aske, altså i anger og bot. Du, hvor ofte har du hørt påskens budskap nå? Kanskje gjennom mange, mange år, år etter år, også midt i året og alle tider i året, har du hørt dette påskens budskap om ham som bar sitt kors ut til Golgata for å gjøre Guds soning for nettopp dine synder. Og du går ennå og speider etter en annen frelsesgrunn? Nei, du gjør vel ikke det, gjør du? Du ser hen til ham som Gud i sin rike nåde har gitt i ditt sted, ikke sant? Ja. Vi kan fremstille dette veldig enkelt når det gjelder meg og deg og Herren. Han, det fullkomne vesen, hellige vesen, du og jeg, syndere. Du blir aldri noe annet i deg selv enn synderen som blir frelst av Guds nåde. Det er ingen annen mulighet for at du og jeg kan ha med dette hellige vesen å gjøre, annet enn at våre synder blir sonet og renset av. Men i oss selv, det gamle mennesket, det lever og ånder helt til vi stuper i grav her på jord. Da får vi legge det av. Da er det bare den nye skapning som stiger framfor Gud. Den han har sett hele veien når han ser oss gjennom Kristus, Jesus. Ja, Herre, vi takker deg igjen for påskens budskap. At du var villig å slepe deg ut hit, på dette stedet utenfor byen, blant de forkastet, blant røvere og spedalske, blant de som var støtt ut, så ble du en av dem. Du ble en av oss, Herre Jesus, så vi takker og priser deg for det. At du var villig å gå i vårt sted for at vi skulle leve ved deg. Velsigne ordet ditt for navnet ditt skyld. Amen.